fra streken, så ikke du kommer i kontakt med stolpen. Utfattelig viktig. Nå ruller du en gang til, og så kommer du etter min som en kule. Men, 0 rulle. Ingen rulle. Ta ballen. Er du enig? Ok, nå kjører vi. Kom an. Ned, og så opp, og så tar du min. Der, og så ligger du. Nesten. Jeg ser Valdez på ryggen. Jeg vil heller se ryggen en gang til, så bytter det. Utrolig viktig. Ok. Han er klar. Åh ja, kom an. Se. Jeg må ta det med en gang. Når du går ned der, så ligger du der og tar ballen. Da skal du også denne veien. Der, opp, så tar du det, og så ligger du. Mye bedre. Og kan jeg bytte? Mye bedre. Du tok det kjapt. Se på banen, se ut. Enig? Glimrende. Nå tar du først en halv høy ball. Du kan hive den fint inn til den, så den kan kaste seg til den. Ok, kjør på. Flott ball. Ja, det er fint. Og så skal du opp. Og så skal du ta med. Så holder du, eller ligger du? Perfekt. Sideforskyvning. Vinne ballen. Og se ball. En stråler ut. En gang til. Ned. Se på banen. Ta ballen. Kom an. Rull. Rull, ja. Ja, det er glimrende. Flott ball. Hvorfor er han til ballen? Gjør det? Eller? Ok, det er det. En gang til. Jeg synes det er veldig flott når jeg ser dere. Dere er gode til å trene hverandre. Den ballen du kaster til han, veldig god. Og da får han god trening. Kom an, siste gå. Rulle. Ned og ta, opp. Og så skal du ta den. Og så ligger du rett. Skal vi prøve på andre siden? Godt. Liten knekk med den som manual. Ja, du er litt brei, det er det eneste. Sant? Det er litt smalere. Ja, mye bedre. Ja, veldig bra. Det er bedre. Skvatt opp. Jeg måtte nesten gått ned på hvis du skulle holdt den. Pass på ikke skyte der. Det er i en bane, så det er sånn. Bra, kjempebra. Skyter litt hardere, så får jeg takle ut som dere vil. En litt brei med beina, ikke sant? Der er du ikke i balanse. Ja. Bra, det er bedre. Har du kontroll? Der må du for det første samle alvøren. Ta det sånn, det er derfor jeg går igjennom. Og hvis du tar det litt hard sånn, så skjønner du da. Der, sant? Og det gjør man i en bevegelse. Det er ikke noe vits i å ta ballen opp, og så går det. Det er en bevegelse at du er på vei frem når du er litt i lufta på vei frem, og kommer bak med kroppen. Skyting skutt på meg, så kan du ikke vise. Midt på. Ja. Sånn. En bevegelse.
Der. Eller der. Bra. Ikke på hælene. Bra. Så, sånn. Ta det inn der. Bra. Dårlig ballene, men den kan du gå ned på. Få lov til. Beveg, i stedet for at du blir der. Der. Sånn. Jeg kan ikke rekke det. Jeg har ikke alt rast. Nei, men da får du bare gå ned eller et eller annet. Bra. Godt. Balanse. Bra. Ja, det er litt sånn slurvete, ikke sant? Han der. Der. Eller der. Bra. Ikke på hælene. Bra. Så, sånn. Ta det inn der. Bra. Dårlig ballene, men den kan du gå ned på. Få lov til. Beveg, i stedet for at du blir der. Der. Sånn. Jeg kan ikke rekke det. Jeg har ikke alt rast. Nei, men da får du bare gå ned eller et eller annet.